Det er 21. februar, og kong Harald fyller 75 år i dag. Nøyaktig klokken 12 går startskuddet foran slottet for å få signere en bursdagshilsen til kongen. Jeg synes det er stort å feire kongen vår. Dere er glad i kongen? Ja, vi er glad i kongen. Vi er veldig glad i kongen. Jeg har skrevet litt dikt. Som en personlig hilsen til kongen. Så pent du skriver. Nydelig. Så jeg skal bare levere det der. Men du skal skrive. Ja, jeg må skrive da. Og skrive. Venninnene Bjørg og Anne venter spent i kø, men vi får dessverre ikke være med inn. Resten av dagen skal venninnene feire kongen. Vi skal feire skikkelig. Vi er to damer som skal møtes på Gran til lunsj klokka 1:30. Og så i kveld klokka 6 så inviterte noen venner på Ås på middag. Ja, så da må vi ta med flagget, tenker jeg. Ja, og jeg skal besøke en dame. Ta med meg. Jeg spurte hva jeg skulle ha med av kaken. Nei, hun hadde ikke lyst på noen ting. Men rosinboller, jo. Så vi skal feire med rosinboller. Ja.